men mengan større tydning hever det for okkon at vi kjenner han personlig. Hej, hjertelig velkommen til Verklighetsbook.f, og i dag så vil jeg snakke om 4 veriløkker om Jesus Kristus. Vi kan lese i Evas bibelskøynen. Hesen setningen snur seg om Herre Jesu Kristus, høvesevne i henne høylav skrift, Bibelen. Vi skulle vise av goddomlige hansere, mennesker tilhører hansere, versk og tjeneste hansere. 4 veriløkker om Jesus Kristus. Nummer 8. Goddomlige hansere. Goddomlige Jesus en tydningemiddag veriløkker som vi vuster av i Bibelen. A. Han alltid vært til, og han unga byrjan eller enda. B. Han alla ständigt samståndes, och han vi tjänar synen och ögonen och för steg. C. Han allmåttor, han kan allt, till åttis för honom är möjligt. D. Han vet allt. Det finns åttis marsk för visdom i hans här. E. Han bröjdes inte, han utanför tog och steg. Vers Guds var gjord vid Jesus. A. Han skapt alla loter. B. Allheimren eller universet hilden uppe av honom. C. Han røste seg sjølvan opp fra hinnom deg. Jesus fornevnter vi nevner Guds. A. God færen tåser til sonen som god. B. Mennesker tåser vi Jesus som god, og han teker imot det tørre tilby. C. Alle andre virkjenner Jesus som god. D. Han sier seg sjølvan være god. Nummer 2. Menneskelige tilbør hans er. Ta talan om likamgjering eller inkarnation, så mener vi at Jesus kom inn i heimen og i likame, som et menneske. Bibelen ligger også stor om dette at Jesus gjørdes menneske, og at han har et likam og et så vidt. Han ble møver, tister, svenger og liner og så ødel ånder. Det skal sies at alt her og Jesus sier og gjør det hei vært utan tydning om han ikke var sånne gods. Tilver og Jesus er. Kristi koma, eller Jesus koma, var boa fra man undan og i gamla testamentet. Søvan vittnar om føying Jesus er, og føying hans her var ørvis enn A. Han var gyten av heilig andan. B. Han var føtter av en mord. C. Hva sett så var han et satt menneske med likam, sal og anda. Jesus kom i manna lojtje 4 A. Oppenbera eller vise av færen. B. Takka syndene borster vid offring av seg sjølven. C. Gjøre versk djevelsins eller satans til åttis. Og stender Emmas bibelskøynen, altså vel etter Jesus. En av høv og sannløgnen og kristne trunne at Jesus av sånn god. Og at han kom inn i heimen som et menneske, tjøkken til under som møyer føying Som menneske var han fullkomlige syndafrøyer. Nummer 3. Versk hansara. Hansara deie, opprøst og himmelfer. Det var alt passer av versk Jesus er. Deie Jesus var neiver. Han var et liv i evige rai gods. Deie hansara var neiver for at profetiene i gammelsmettet skulle genge ut. Deie hansara var neiver for at utvide frelse for menneskene. B. Deie Jesus var for ånder. Han ble en stærgång og mever. Og det merker at det mever som ber straffene for en annan. C. Deie Jesus rakk og i alle mater. Han oppfylte til fullene ødel krøv gods. Jesus, han tog atlan dømen for syndene, og han tømte vrøye gods. Deie hans herre oppfyller alt det som mennesken tørver. Av til Jesus en uforgångslig personer utan enda, så deie hans herre av enda lei som bire. Voksa der, han givet okkom til. Jeg kjenner Evas bibelskøynen. Opprest Jesus var nøye for at oppfylle profetiene og fullfutja versk krossens, og for at kunne ut en av versksutt i himmelig og en B. Jesus opprestende likam var et veruligt likam. Det var ikke en ande. Det var samme likam som han var krossfester i tog. Det hei nattlamerker og spjøtsar i sugene. Det var et brøtt likam, og vi var først for å vinne av materiellen forengår. Etter opprørsene åpenberer Jesus seg for lærersvøynen minst 20 ferier. Mer enn 500 avlidende vittne så Jesus. Og i sen etter opprørsene. Det sannleggen om Jesu opprørs alt områdende. Var han ikke risen opp, så var hin kristne tryggven ikke til i det. Himmel for Jesus A. Vi enda av sine tjeneste og herre gjør, så var Jesus tids opp til himmels.
be. Han får til himmels for å få lønene for verksøy, og for å holde fram av vi sine tjenester for følelsesøyne. Vi leser nemlig at Jesus lever for å be for oss. Nummer 4. Tjeneste av Jesus er ut det. Jesus Kristus, eller Messias, sett fram i Bibelen som profeter, prester og konger. A. Som profeter så forteller han menneskene hva Gud har å si til dem. At han hatt så åpenberer han Gud for dem. B. Som prester ombår han innskikvande for Gud. C. Som konger ræver han i det og gjørs noen av dem som har tidlig med Jesus og innskrever hon underdriven. Men i kommande tog skal han roa av hjørne i 1000 år. Det var all større tydning at vi tar kunnlaga om Kristus. Men mengan større tydning hever det for oss at vi kjenner han personlig. Og frelsa ikke i nøkron øron, heller ikke i nek annan navn under himmelen givet mittel mennesker som vi kunne være frelst vi. Så det ikke nek annan navn at vi kunne finne bjerging for okkara synd. Og vi tar se og vittna at feiren hever kjent sånn høymenon til frelsara. Og oss som elsker å lese til dette, vi tog i kærlighet Guds åpenbærer mittel okkara, at Gud har sendt sånn hin øynborna i høymen, for at vi skulle leve vi honom, og i hesen i kærligheten. Ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket okkon, og sendt sånn til båd for synder okkara. Så ut i løpet vi ser dere alle av Jesus, vi tar imot ham som er frelsere, så vi frelst. Og vi har et liv som fortsetter evigt sammen med dere gode og Herre i himmelen. For han i sikre høymen, uten at han tror at Jesus er sånn Guds. For at Jesus skal bli frelser, så må vi trykve at han er sånn Guds. Vi må trykve at vi tar sinta, og vi må trykve at vi tar tørvån som Herre. Han er båd for synder okkara, og ikke best for okkon, men også for synder all høymsins. Hvis han er frelser tikkere, så fortell i øren om han. Halde Herren Jesus og gjørst om tikkere. Så det er viktig at vi gjør Jesus til plass i okkara hjärsta, som han er oppe på så han kan slippe å være konger og virke i okkara hjärsta. Øren mennesker til frelse. Takk han løt i bøen, og takk Jesus for at han gjør det mennesker for tøynes god. Så her er takk for at du gjør det mennesker for okkara skuld. Her er takk for at du komst og tog domen for okkara synd. Her er biden for de som hittar det som videon og ikke kjenner det. Her er biden at de skal åpne sitt hjärsta for det her. Her er takk imot det her som tar frelsere. Og her er biden for de som har tid imot det her. At du skal slippe å være konger i det hjärsta. At du skal slippe halga i det hjärsta. Du skal slippe fylle alt plass i det hjärsta. Så de kan slippe virka for det her. I biden minn okken av det her. At du døy for okken og det kostar det her sånn jeg herre. Hjelp okken å leve for det her. Det kostar okken så lydig som mulig. Amen. Takk for det. Altså torsdag har vi et nytt video, og tar vi en endurføring. Frutja dagen tar vi også kreativt av skrone. Jeg spør for tjatikon, og jeg vil dit her en god dag for fremme.